Ønsker du å bruke lite tid på trening, men allikevel få resultater? Har du lyst til å føle deg trygg i en styrkesal? Ønsker du deg mer energi og styrke i hverdagen? Har du lyst til å ha det gøy på trening sammen med likesinnede? Har du lyst til å lære hvordan du skal spise for å få best mulig resultat av treningen? Vi har akkurat avsluttet et opplegg med en testgruppe på 6 personer med svært vellykket resultat. Og tilbyr nå et opplegg på 6 uker hvor du lærer om styrketrening, ernæring og hvordan du enkelt kan forbrenne fett, bygge opp muskelstyrken og stramme livet.